Hører du meg nå? Nå snakker de. Opplysningen 1881. Ja, hei. Jo, hei. Du, jeg står her helt dieseltom. Jeg lurer på hvor jeg får kjøpt turbodieselen. Du lurer på Hvor jeg får kjøpt turbodiesel. hvor du får kjøpt turbodiesel? Ja. Hvor er du, sa du? Hva sa du? Hvor var du hen, sa du? Nei, akkurat nå er jeg på Jessheim, på Esso der. Men de har ikke turbodiesel, bare vanlig diesel. Og det står bak på bilen min at jeg må ha turbodiesel. Jaha. Ja. Det er ikke vanlig diesel, altså. Nei, det står turbodiesel, og da må jeg fylle det. Jeg vet ikke helt hva. Nei, nei. Turbodiesel. Skal vi se. Du skal ha en bensinstasjon som har turbodiesel? Ja. Jaha, jeg får ikke. Nei, men... Nei, det vet jeg ikke, men da må jeg sjekke det opp. Ja, men jeg kan bare gå inn og så spørre betjeningen her, jeg. Ja, hvis du håper så tror jeg du hører med dem, for de vet det. Ja, greit, takk skal du ha. Jo, hei. Hei. Fy faen.